Budskapet er mottatt. Man lytter når en finansminister formidler en beskjed fra et samlet storting. Nicolai Tangen gjør nå det han sa han absolutt ikke ville gjøre. Han selger alle aksjer for å kunne bli oljefondsjef. Og han ber om å bli trodd på at han aldri var i tvil. Jeg har ikke tenkt ett sekund på å trekke meg fra denne jobben. Du er ikke litt sinna? Nei, men jeg tror det er fair å si at Øystein skylder meg en øl, liksom. Og om han fikk den ølen av sentralbanksjef Øystein Olsen i går kveld, det vet vi ikke, men vi tar nachspielet i Politisk kvarter. Der ingen er så sure heller, tror jeg. Vi får sjekke. Velkommen Mudassar Kapur fra Høyre og Hadia Tajik fra Arbeiderpartiet. Og Kari Elisabeth Kaski fra SV, som ikke er i studio, men som er med oss likevel. God morgen. God morgen. Stortinget ville ha alle muligheter for interessekonflikter mellom en oljefondsjefs private investeringer og oljefondets investeringer fjernet, og han som snart skulle begynne jobben svarte i går med å kvitte seg med alle sine aksjer. Så kan han begynne jobben nå? Hadia Tajik, dere i Arbeiderpartiet vet jo at det tar litt tid før man skjønner at det lureste man kan gjøre er å sette pengene i banken for å fjerne alle mistanker. Han tok en Støre. Har dere fått dere trengte nå? Med den informasjonen som jeg har i dag, så er det ingenting som tilsier at han ikke kan tiltre den 1. september. Altså det som var avgjørende for oss var jo å få vekk det som kan være av interessekonflikter, som kan svekke tilliten og omdømme til Norges Bank. Og når han har tatt de skrittene som handler om å avvikle eierskapet i AKO Kapital, og sier at det skal gjelde for all fremtid, og tatt pengene ut av fond og inn i banken, så fremstår det i hvert fall som de vesentligste i den kritikken som vi har målbært, at det er ivaretatt med disse grepene. Så det er klart at det vil kunne gjenstå detaljer og avklaringer som det er naturlig at tilsynsorganet vårt, altså representantskapet, følger opp, og som det også er naturlig at finansministeren følger opp på egnet måte. I debatten forrige uke så sa du vi kan ikke være i en situasjon hvor folk lurer på om det er de personlige interessene til den nye oljefondsjefen eller interessene til det norske folk som er det viktigste. Nå selger Tangen aksjene, setter pengene i banken. Vi har hørt han taper mange millioner kroner årlig på dette. Viser dette at det aldri var noen fare for at han ville misbruke stillingen for å berike seg selv? Det er jo vanskelig for oss å konkludere på. Det som var viktig er jo... Er det det etter det han gjorde i går? Det som er viktig er å fjerne tvilen og diskusjonen omkring interessekonflikter. Det ville kunne svekke institusjonen, det ville kunne svekke den nye oljefondsjefens autoritet, det ville kunne svekke den rollen som vi ønsker at Norge skal kunne ta til å påvirke det internasjonale finansmarkedet, til å drive mer ansvarlig pengeforvaltning med vekt på skattebetaling og åpenhet. Og nettopp for å fjerne den type tvil, så mente man at det var nødvendig å ta denne type grep. Men vil du gi Tangen det i dag? Dette viser at han aldri var noen fare for at han ville berike seg selv. Jeg har ikke stilt spørsmålstegn ved integriteten til den nye oljefondsjefen. Jeg har stilt spørsmålstegn ved om han har følt de etiske retningslinjene til banken ved ansettelsen, om han har følt de lover, regler og retningslinjer som gjelder for alle som skal ha den type jobber. Hva er realismen og etterprøvbarheten i at Tangen ikke skal få vite noe om informasjonen om forvaltningen av AK-fondene? Har du også sagt, bidrar ikke dette og det forrige sitatet fra forrige uke til en mistenkeliggjøring av Tangen? Nei. For at han skulle gjøre dette her, så måtte han jo vært en skurk. Nei. Det er helt rimelige og relevante spørsmål å stille. Det er spørsmål som er reist av et først enstemmig representantskap, som har gått grundig inn i hvorvidt de etiske retningslinjene til banken var overholdt. Deretter så har også et enstemmig storting gått grundig inn i saken og vurdert hvert eneste saksforhold, og sett at det dessverre var grunnlag for å reise disse spørsmålene. Men du lurte altså på om det var interessene til Tangen som ville bli det viktigste. Hvorfor tror du noen mener at noe av kritikken i denne saken har framstått som mistenkeliggjøring av hans intensjoner? Altså det har åpenbart vært veldig ulike meninger om denne saken, både de politiske dimensjonene, dimensjonen knyttet til tillit og omdømme, om det er ivaretatt i det hele tatt. Og så har vi også sett ganske omfattende juridiske diskusjoner blant kompetente folk og meningssterke folk. Så det at det har avstedkommet mye debatt, det ser det jo også ut som det har vært grunnlag for. Og det vi har vært opptatt av er å gjøre en såpass grundig jobb at det man står igjen med til slutt, det er en prosess som viser seg å ha vært såpass skikkelig og ordentlig at man har snudd alle steiner og fått alle de forsikringene som man trenger. Kari Elisabeth Kaski, SV, kan han begynne jobben nå?
Jeg vil svare som egentlig Tajik svarer. Med det vi vet i dag, så ser det sånn ut. Men jeg vil ta meg tida til å gå mer grundig inn i avtalen og detaljene som ligger der, og som tenker at det er viktig at vi får gått ordentlig gjennom før vi entydig konkluderer. SV har vært opptatt av at risikoen for interessekonflikter må elimineres. Nå selger han aksjene. Tangen spanderte en luksustur på flere samfunnstopper til et seminar i USA med privatfly og konsert med Sting, som de fleste husker. Da sa du at kombinasjonen av formuesplasseringer og bindinger til viktige samfunnstopper er et problem. Sitat, det må ikke være noen tvil om at du ikke har bindinger som ikke er uheldige, sa du. Er de bindingene til viktige samfunnstopper du var bekymret for eliminert? Det er i alle fall åpenhet rundt det og kommet opp i dagen. Og jeg mener at hele denne prosessen med det foreløpige punktummet som kom i går, der de presenterte en endret avtale, synliggjør jo at her var det riktig å stille spørsmål. Det var riktig av representantskapet og SV å gå inn her med et kritisk blikk. Og nå har vi fått både en avtale som innebærer at han selger det eierskapet i AKO, det var helt avgjørende, men også langt mer åpenhet og transparens for også fremtidig tilsyn og kontroll, og det mener jeg har vært veldig riktig for å ivareta tillit og omdømme til oljefondet. Ja, vil du ligge den død da, at disse bindingene til viktige samfunnstopper som du var opptatt av etter denne turen, det er ikke en bekymring lenger? Jeg tenker at Nicolai Tangen har hatt et levd liv, og når du har en så stor formue, så det er et litt annet levd liv enn det andre folk har, både når det kommer til hvilke bindinger og kontakter han har forsovet både med norske samfunnstopper, men også i den internasjonale finansverden. Det betyr ikke nødvendigvis at han ikke kan ha den jobben som oljefondsjef, men jeg tenker at det er viktig at han er ryddig og har en god rolleforståelse videre i den jobben. Men det er noe annet enn det dere har etterspurt. Viser ikke dette at mulige interessekonflikter aldri kan elimineres? Men nå kan dere framstille det som om det er det etter den prosessen her. Nei, altså, du vil jo aldri bli kvitt enhver ulik type interessekonflikt, og det har også vært ganske tydelig både fra for så vidt representantskapet og også fra Stortinget sin side. Det som det her har vært snakk om har vært knyttet spesifikt til hans formue og eierskap i AKO. Men selvfølgelig, altså, Nicolai Tangen, og det tror jeg vi må alle ha klart for oss, har jo et levd liv og kontakter som jo fremover vil kreve at han utviser god rolleforståelse, og der det er viktig med åpenhet, og at media og øvrig sivilsamfunn kan ha full transparens og åpenhet rundt det og det. Det legger jeg jo til grunn at man vil ha, og at representantskapet selvfølgelig skal utføre sitt ordinære tilsyn. Levd liv, jeg kan ikke huske at jeg hørte det i runden med denne turen til USA, men Mudassar Kapur, Høyre, kan han begynne jobben nå? Uten at jeg har sett alle detaljer, så oppfatter jeg absolutt at signalene fra Stortinget har blitt fulgt opp, så jeg ser ingen grunn til at han ikke skal kunne begynne jobben. Har finansminister Jan Tore Sanner fra ditt parti Høyre bidratt til å svekke tilliten til Norges Bank og oljefondet? Nei. Hvorfor ikke? Jeg mener at finansministeren har vært sin rolle bevisst, og jeg er klar over at saken har skapt mye debatt, og det har vært mange nye problemstillinger som har blitt reist underveis, blant annet når eller hvordan finansministeren kunne vært involvert i denne saken. Der har finansministeren også selv tatt til orde for at man ønsker å gjennomgå ansettelsesprosessen for å se om det er læringspunkter. Betyr det at det var en tabbe? Sagt på godt norsk? Nei, programleder. Sann mine ord. Hvis finansministeren hadde gått inn i denne saken før Stortinget hadde fått denne saken på bordet fra sitt tilsynsorgan, som er veien å gå, så hadde de samme partiene som kritiserer ham nå sagt at han hadde blandet seg inn for tidlig. Men hør her, finansminister Sanner fortalte altså sentralbanksjefen at han var bekymret for ansettelsen i mars. Det er før det du peker på nå, at Stortingets tilsynsorgan gikk inn. Det er før det. Men han kunne ikke gjøre noe med det. Dette var Norges Bank sitt bord, slo han fast da. Og først nå på fredag så ber han landets fremste eksperter i Justisdepartementet om en vurdering av om han kan gjøre noe. De bruker da under et døgn på å fortelle han at han har tatt feil hele tiden. Han kan legge føringer på ansettelsen av ny oljefondsjef. Hva forteller det da? Finansdepartementet har hatt sitt utgangspunkt i sin forståelse av lovverket, for det er de som følger opp
dette til det daglige. Men så har også finansministeren, han tok feil. Så har også finansministeren selv pekt på at på grunn av sakens utvikling, og fordi det har vært mange meninger som har kommet frem, så har det vært behov for å få en ekstra vurdering. Til slutt så var det lovavdelingen som ble bedt om å gjøre det. De kom med en tilbakemelding som viste at her var det et handlingsrom. Men før det så hadde også statsråden selv tatt initiativ til en dialog med hovedstyret. Men hvilken informasjon mangler du for å kunne konkludere med at han burde spurt lovavdelingen om dette tidligere? Jeg har ikke noe grunn til å gå inn i hvilken informasjon jeg mangler eller ikke mangler. Jeg må forholde meg til realitetene. Statsråden har bedt lovavdelingen om en ny vurdering, og så har statsråden også selv sagt at det kunne man sikkert gjort tidligere. Men her har det vært en utvikling i saken. Det viktigste er at den vurderingen kom på bordet. Og så må alle ta læring fra denne prosessen, blant annet hvilken rolle Finansdepartementet kunne hatt gjennom prosessen fra start. Men når du sier man skal gjennomgå dette, hvordan kan du da svare? Det var ingen tabbe. Da vet du jo ikke det nå. Jeg har ikke sagt at jeg bestemmer om dette er en tabbe eller ikke. Du sa det ikke var en tabbe, sa du. Mitt poeng er at det er ikke en tabbe når statsråden følger Finansdepartementets vurdering og ender også opp med å spørre lovavdelingen. Så her har det jo vært en prosess og utvikling. Og man har sagt at man skal ta lærdom av dette. Hadia Tajik, har finansminister Jan Tore Sanner fra Høyre bidratt til å svekke tilliten til Norges Bank og oljefondet? Kanskje først og fremst svekker tilliten til sin egen evne til å ta ansvar. For det vi vet nå er at han har lagt feil lovforståelse til grunn gjennom store deler av håndteringen av denne saken, og det må jo være rimelig å spørre hva har det hatt å si for måten saken har utviklet seg på. Altså en av de aller første gangene han hadde kontakt med Norges Bank om saken var 28. februar, og nå har det gått omtrent 6 måneder fra den tid. Og det er jo ikke sikkert at vi hadde trengt å havne her med all den dramatikk som vi har sett gjennom de siste månedene. Det hadde nok vært mulig å håndtere dette tidligere og mer resolutt hvis finansministeren allerede da han ble bekymret og innrømme at han var bekymret, hadde sørget for å finne ut hva slags handlingsrom han har, og hadde brukt det på riktig måte innenfor de lover og regler som i dag gjelder. Kaski, hva tror du synet på, ja, kall det aktivt eierskap, og synet på hvor grensene går for politikk, har å si for hvordan Sanner har agert i denne saken? Nei, altså, jeg synes jo det er helt åpenbart at Høyre her har vært litt for komfortabel med at det ikke skal være Stortinget som egentlig bestemmer betingelsene for hverken oljefondet eller den nye oljefondsjefen. Og det synes jeg er alvorlig, og det har nettopp bidratt til at denne saken har både tatt mer dramatiske vendinger, men også pågått alt for lenge. Og som Kapur men gå litt inn i det ideologiske her. Jeg har snakket med dere om dette på forhånd. Hva mener du ligger i bånd her? Jeg tenker at det her ligger det i bånd at Høyre, og for så vidt også hele høyresiden, for det har jo både vært partiet Høyre, men også hjelp av våpendragere som Civita, som har vært svært dramatisk i sin ordbruk om det som har pågått de siste dagene, og som jo har vært veldig lite villig til at det er de folkevalgte. Hvorfor var spørsmålet? Nei, altså, jeg kan ikke sette meg inn i demmenes resonemanget, men jeg tror de er komfortabel med at det ikke er de folkevalgte som skal bestemme over forvaltningen av vår felles formue, og at det kan overlates til finansbransjen, for å si det sånn. Og det er jo dramatisk at det har kommet så langt, fordi som Kapur sier også, så tok jo Sanner initiativ til dialog med hovedstyret selv før lovavdelingen kom med sin konklusjon, som jo viser at her var det mulig til å gripe inn langt før. Kapur må få svare på dette. Handler dette om synet på hvor politikken stopper og hvor business må starte? Nei, jeg synes dette er en søkt kritikk fra SV. Her handler det faktisk om Stortingets rolle. For Høyre har det vært viktig at vi gjennom behandlingen ikke tar bort handlingsrommet som en statsråd og et hovedstyre har i henhold til de lover og regler som gjelder. Og det er hovedstyret Norges Bank som ansetter en ny oljefondsjef. Men nå er vi i det punktet hvor jeg håper at vi alle nå kan se videre. Jeg er ydmyk for at man alltid kan ta læringspunkter i en så komplisert sak, men det å begynne å dele ut tabbekort og beskyldninger nå, det er ikke en slik sak verdig. Du er hjertelig velkommen tilbake når du er klar til å konkludere på det. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.